Nei, sånn. Kom i gang. Velkommen til første forelesning i IB 115. Serverdrift. Og som jeg nettopp sa før jeg begynte opptaket, så har jeg allerede lagt ut en innlevering som jeg håpte skulle ha vært synlig i den flotte Fronter-appen. Men det er den altså ikke. Så i det kurset her skal vi holde på med serverdrift, men med Linux, ikke Windows Server. Hvis dere har lyst til å ta kurs i Windows Server, så er det mange, velkommen. Mange som tilbyr det. For eksempel Høgskolen i Sør-Trøndelag. I det hele tatt, hvis dere har et par tusenlapper og har lyst til å spesialisere dere innenfor en nisje, så er det fint å se på hva Høgskolen i Sør-Trøndelag tilbyr. Men vi skal se på Linux-drift, og det koster ingenting. Dette er noe jeg brenner for. Jeg har holdt på med Unix og Linux-maskiner siden 93, når jeg begynte i Bergen å studere. Da hadde vi Solaris-maskiner. De kjørte sin variant av Unix. Velkommen, stig på. Så etter hvert så kom jeg på matematisk, hvor de hadde HP sin variant av Unix. Så etter hvert så kom det noe rart, noe som het Linux, og som var gratis, og som virka som bare det. Så i dag så er det veldig få som bruker de her dyre Unix-variantene. De fleste kjører Linux i en eller annen variant. Ja. Linux da, det kommer jo pakka sammen i såkalte distribusjoner, og nå må vi bare ta en liten test på om dere kan noen navn på de. Så vær så god. Ja, ikke sant? Det er det vi skal bruke også, den var jo easy-peasy. Ja, Debian, den er fin. Andre? Fedora. Hæ? Fedora, var det foreslått. Ja? Ja? Den skriver jeg bak Debian. Jeg skal forklare hvorfor det etterpå. Kan vi flere? Ja da. Nei, det er, vi må holde på litt til, det var artig. Ja, jeg lurer på om man driver Mandrake. Det er det læreboka er basert på. Jeg orker ikke skrive det. Vi skriver en M. Mann, prikk. Det er to store dere har glemt som dere egentlig bør vite om. Som er kommersielle av natur. Betyr at du betaler service og lisens. Eller du betaler en serviceavtale for å bruke det. Nei, men det er også en fin distribusjon. Nei, det skal jeg foreslå da. Men dere har vært veldig, veldig flinke. Jeg er kjempefornøyd. SUSE. Det er en såkalt enterprise-løsning. Det finnes Open SUSE, eller Open SUSE, som er gratisversjonen. Og så har vi kanskje den viktigste av de alle, Red Hat. Så, og dere vet kanskje at det er en relasjon mellom Red Hat og Fedora. Og så har vi en annen som heter CentOS, som også er her. Så jeg har brukt mange av de her, men vi skal bruke Debian i det kurset her. Det står det ikke i læreboka, men det får bare være. Om Debian er best eller noe sånt, det er vanskelig å si. Distribusjonen er tilpasset forskjellige behov, men Debian er størst på mange vis. Den er veldig åpen av natur, som jeg har veldig sansen for. Og så er Debian bakgrunnen, eller bunnen til Ubuntu. Ubuntu er bare litt som pynting på Debian. Så Ubuntu de snylter, men det skal de selvfølgelig få lov til. For jeg har gjort mye bra for å gjøre Linux bedre. Det er mange, jeg kommer tilbake til innhold i kurset etter hvert, bare litt sånn løst prat til å begynne med. En del entusiaster har lenge lurt på når skal vanlige folk, dere for eksempel, begynne å bruke Linux på laptopen. Og det har man jo trodd at skulle skje i mange, mange år, men det har det ikke. Entusiaster gjør det, men veldig få andre. Men på serversiden så er Linux en stor aktør. Hvor stor, om det er
om de har 40% av markedet, eller om de har 30, eller om de har 70. Det er litt avhengig av hvilken type servermarked de er ute på, men de er en stor, stor aktør. Så det dere lærer i de kursene her, kjempenyttig. Se det lille Molde som jeg lovte dere tidligere her. Hvorfor har de ikke slått an på skrivebordet? Nei, det handler mye om drivere og sånne ting. Sånne ting som dere aldri tenker på lenger, for det virker jo bare. Men de her er driverne til skjermkort, nettverkskort, harddisker, alt det her er det drivere som er såkalt lukka, som betyr at det ikke bare er å ta de og dytte de inn i Linux. Og derfor så har det ikke vært så kult. Du har installert Linux, og så er det masse jobbing for å få dem til å virke. Og da blir det ikke så artig. Men på serversiden så er det mye enklere, for der trenger du ikke en skjerm. Du har standardisert det helt vanlige nettverkskort, og det går i hvert fall ikke trådløst. Det gjør du ikke på et serverrom. Og de diskene du bruker på en server, det er ikke sånne tulledisker. Du kjøper ordentlige disker, og da er driver og alt på plass. Så det er litt forskjellige bilder. Så vi skal fokusere på serverdrift, og det er faktisk artig å prøve Linux på skrivebordet også. Dere kan gjøre det virtualisert, så slipper dere å ødelegge Windows-installasjonen. Men det kommer ikke til å være noe fokus her, i det hele tatt. Så som vanlig så ligger alt sammen om kurset åpent tilgjengelig på hjemmesiden på Kursinfo. Ja, så der ligger forelesningene, oppgavene legges ut der og så videre. Men for de som da føler seg mye tryggere i Fronter, så er det lenker fra Fronter til Kursinfo, så man kan få gå den veien nå hvis man har lyst. Så nå skal jeg bare ta en snartur innom rommet. Ja, så jeg burde kanskje lagt ut en sånn her hyggelig velkomstmelding til dere. Noen nyhet. Velkommen til kurset. Det har allerede startet. Sier det nå. Velkommen. Inni her så er det egentlig bare en knapp dere skal bruke. Skal vi se. Går der nå. Og så velger jeg studentvisning. Skal vi se om jeg får opp innleveringen da. Går vi på innlevering. Nei. Da må vi slå av det igjen. Skal vi se om det... Kanskje klokkeslettet er feil. Innlevering. Ja, den er åpen, den. Den ligger nå der. Dere kan jo logge inn i Fronter etterpå, eller nå, og se om den ligger der. Den skal ligge der. Og sånn som jeg gjør det, så bare har jeg en lenke til der den ligger på kursinfo. Dessverre så er ikke Fronter lur nok til å se at det er en lenke, så den klarer ikke å konvertere det til en klikkbar lenke. Men dere er så flinke at dere klarer å markere teksten og høyreklikke. Og har dere en god nettleser, så får dere faktisk opp et valg som følger denne lenka. Har dere en dårlig nettleser, så må dere kopiere og paste. Den første oppleggen kommer vi tilbake til. Den er for å komme i gang, men nå tenkte jeg skulle kjøre noe så ordinært som en bitteliten forelesning. Og så får vi se hvordan det her går. Så da kan vi hoppe tilbake. Skal vi se. Hoppe tilbake dit. Så forelesningene, hvis dere har veldig lyst til å snike, så skjønner dere at dere kan gå opp i adressefeltet der oppe og bytte ut 2015 med 2014 og se hva vi gjorde i fjor. Vi kommer omtrent til å gjøre det samme, men jeg oppdaterer alltid forelesningene mine, sånn så de faktisk stemmer i forhold til hvordan virkeligheten er nå, i 2015. Så, og de forelesningene, PDF-ene kommer ut ikke så lenge før forelesning, kanskje en time før eller noe sånt. Ja. Skal vi ta ned de to? Jeg tenkte jeg skulle la være å åpne de i nettleseren, selv om nettleseren er veldig flink til å lese PDF-er den nå. Så nå har jeg jo sagt at dette skal bli knallgøy. Så nå kanskje det blir sagt en gang til. Men før vi begynner å gjøre ting, så må vi bare si litt om selve kurset. Dette er det vi skal gjennom. Dette er faktisk, i motsetning til praktisk programmering, så legger det meg til at praktisk er ikke i navnet, så det betyr at dere må lære litt teori. Og da er det på protokollnivå det handler om. Dere skal skjønne de tjenestene som vi bruker på internett egentlig.
Altså en server som ikke er koblet på internett, den har ingen verdi. For ingen har tilgang til det den har. Derfor så er det egentlig nettjeneste vi snakker om. DNS, Domain Name System, det som gjør at vi kan gjøre navnoppslag og få tak i en IP-adresse. Og IP-adressen er den adressen vi må bruke når vi snakker til en server for å få tak i den. Det skal vi skjønne grundig. Og vi skal sette det opp. Kjempenyttig. Dere kommer til å skjønne hvorfor ting fungerer og ikke fungerer. Så skal vi bruke mye tid, og det er det vi pleier å starte med, HTTP. Hypertext Transport Protocol. Altså den protokollen som overfører nettsider. Enkelt og greit. Vi skal skjønne hvordan den fungerer, og vi skal selvfølgelig sette opp verktøy så vi kan bruke protokollen. Så skal vi fokusere litt på e-post. Og da er det tre av protokollene vi skal bruke. Så vi skal være på SMTP, som er Simple Mail Transport Protocol. Jeg tror jeg husker alle akronymer, men det er jo lov til å dobbeltsjekke. Og den bruker vi rett og slett til å sende e-post, ikke sant? Fra en server til en annen. Eller eventuelt fra en lokal maskin til en server. Men når vi leser e-post, kan jeg avsløre med en gang, så bruker vi aldri SMTP. For når vi leser e-post, hva gjør vi egentlig da? Jo, vi henter ned e-posten til vår maskin. Til og med når dere er på Hotmail og Gmail og whatever, så henter webapplikasjonen e-posten fra serveren og viser det til deg. Og den vanligste protokollen nå til dags, det er IMAP. Og så er det fortsatt noen som bruker POP3. Og det skal vi da prate om, og vi skal sette det opp, og vi skal vite hva som er forskjellen, og ulemper og fordeler, og hele pakka. Fortsatt kjempe, kjempe nyttig. Så skal vi snakke om SMB, som er en Microsoft-standard, egentlig. Server Message Block, er det? Nå husker jeg fader ikke. Det er pinlig. Den har blitt videreutviklet og er kjent under flere forskjellige navn. Vi kommer tilbake til det. Men vi skal bruke en Linux-implementasjon av den for å få det til. Så skal vi innom FTP. FTP er egentlig ut, men det er fortsatt noen som har det rundt omkring. Og FTP er artig fordi det er et eneste stort sikkerhetshull. Og jeg er litt sånn opptatt av sikkerhet, så jeg pleier å kose meg litt med det. Og det er interessant for dere å skjønne på en måte svakhet med den protokollen, sånn så vi har det i bakhoden når vi driver på med andre ting. For i utgangspunktet så virker det som en god idé. Og så håper jeg vi får tid til skylagring, altså at vi setter opp vårt egen løsning for Dropbox, Google Drive, OneDrive, men som har et annet navn som heter Own Cloud. Our Own Cloud. Yeah. Det pleier jeg ikke å få tid til, men i år skal vi rekke det. Fordi det er gøy. Ikke fordi at det fungerer bedre enn Dropbox, eller Google Drive, eller OneDrive, men fordi at det er åpen kildekode, du kan sette opp en egen server, det finnes en app for telefonen din, og du kan få alt sammen og ha full kontroll, i stedet for å bruke en av de her store leverandørene. Så det skal vi gjennom, og det er egentlig utrolig nyttig, og ganske gøy. Og så er det litt sånn detaljer og sånn, men hvilke programvare skal vi bruke da, for å gjøre de her tingene? Så da skjønner dere at det her matcher punktene på forrige side. Så det første punktet er DNS. Der skal vi bruke Bind, som er verdenseneren. Den absolutt beste, eller mest brukte, unnskyld. Behøver ikke være best for det. Og så skal vi innom to spesielle varianter. TinyDNS og DNS Cache. Jeg skal ikke gå inn på detaljene der. Men det er i hvert fall det vi skal innom. Og så skal vi, for HTTP, så er det Apache er definitivt størst. Det finnes andre spennende også. For eksempel Nginx er kjempekul. Men Apache er såpass dominerende at la oss si at jeg hiver dere ut på utplassering på jobb en eller annen plass, så er det Apache som kjører. Til og med på Windows så er det mange som kjører Apache, fordi at den er gratis, og det er ikke internett. IIS.
Jeg sier det med en gang. Vi skal bruke Apache 2.4, som er den nye Apachen, ikke 2.2. Jeg kommer selvfølgelig tilbake til det her og skal guide dere gjennom det, men det gjør at det er nok en ting i boka som ikke stemmer. Så for SMB så skal vi bruke Samba, og for FTP så skal vi bruke Pro FTP. Haugevis av muligheter, men det er noe det vi bruker. Og for skylagring så skal vi bruke OwnCloud. Og i utgangspunktet så er det her ikke så vanskelig å komme igjennom. Det som dere vil oppdage, det er at å sette opp sånne ting som det her, er mye knoting. Det er uendelige muligheter for å gjøre feil. Ikke bare komma feil, men logiske feil og i det hele tatt. Så dere kommer til å bli litt frustrert og sånn. Så ikke kast bort alt for mye tid ved å stirre i veggen alene. Spør meg når det har gått en time i alle fall, eller spør med en student eller noe sånt. Hvis ikke så blir det så utrolig ineffektivt. Jeg har allerede avslørt at jeg bryr meg om sikkerhet. Og det går ikke an å ha noe på nett uten å ha sikkerhet i bakhuet. Da må du dra ut kabelen, og da er du ikke lenger på nett. Tidvis så liker jeg å sammenligne Linux og Windows Server. Det er bare en forelesning kanskje. Og så har vi en bitte liten bolk, utdrag fra en norsk bok, 3 kapitler. Om operativsystem og filsystemer og prosesser. Og for, ja, det der er typisk på universitetsnivå et helt eget kurs om operativsystem, men jeg synes bare det er greit at vi vet litt om det. Vanligvis så er det der selvstudium. Jeg kommer ikke til å forelese det, men det er en norsk fin bok som ikke er utgitt enda, men kanskje blir det. Ok, hvilke ferdigheter sitter dere igjen med når dere er ferdige med det kurset her? Ja, dere kjenner selvfølgelig til protokollene. Dere kan altså teorien. I tillegg så er dere blitt ganske så flinke til å installere og vedlikeholde programvare. Og det er ikke veldig vanskelig, fordi at Linux bruker pakkebehandlere som gjør alt latterlig enkelt. Vi har lært oss å administrere, altså tjenestene våre, og sette de opp. Vi har lært litt om å feilsøke. Og det er en liten sånn ferdighet som uten det kurset her, så måtte dere ha googlet i månedsvis, men med det kurset her, så har dere fått noen hint på hvordan dere kan finne ut hvor finner jeg feilen den, for det blir feil alltid. Så skal vi være litt opptatt av hvordan vi kan sikre serverne våre mot diverse, og så skal vi kunne skripte. Så det betyr at dere skal lære et programmeringsspråk egentlig. Vi skal lære litt av det som heter Bash. I utgangspunktet så kunne dere faktisk brukt Python til å gjøre det som vi gjør i Bash. Men at dere lærer litt rande Bash, det gjør ingenting. Ellers så blir dere kjent med noen verktøy som er vanlige å bruke. Og det er Putty, som er en SSH-klient. Så Putty er rett og slett et terminalvindu som lar deg koble til en server via protokollen SSH. Det skal vi vise etterpå. Så skal vi bli kjent med Screen, som gir deg masse virtuelle skjermer. For at når dere kobler til en server, så får dere bare ett vindu. Å jobbe i ett vindu, det kan være veldig ineffektivt. Det er jo derfor Windows har masse vindu. Ja. Okay. Bash, og så skal dere lære om sudo. Så SU står for superuser, så sudo står for superuser do, altså når dere skal gjøre noe som superbruker, eller root da, som vi pleier å kalle det om. Okay. For de som da er på, hvis det er noen som bruker Mac, så trenger dere ikke gjøre noe som helst, der er allerede terminal på plass. Og da bruker du bare SSH for å koble til en server, mens Putty har begge deler inkludert i seg selv. Så kommer vi til læreboka. Lærebok på norsk, det er jo kjekt. Men læreboka er fra 2003, er det det? Ja. Og jeg hadde en avtale med forlaget om å skrive en ny utgave i fjor. For meg selv, eller for dere, eller for andre som er interessert.
Men som mange andre prosjekter i livet så rakk jeg ikke det. Så vi lever fortsatt med den boka her fra 2003. Men det står mye riktig her også. Og så står det mye som dere skal ignorere. Så dere skal aldri, aldri, aldri installere fra kilde. Det betyr at dere skal ikke kjøre configure og bruke make og så make install og alt det der. Ofte når du installerer programvare så står det inne i den her opprett 10.000 brukere, opprett 3 brukere, en for hver tjeneste og sånne ting. Det gjør pakkesystemet på Linux automatisk. Så den boka her er alt for tungvint i forhold til det vi kommer til å gjøre. Men jeg skal prøve å advare dere når læreboka er alt for på bærtur. Men det den sier om protokoller, og det den sier om konfigurasjon, er riktig. Men det er som regel når de driver og skal installere og sette opp at det går gærent. Og så bruker vi Debian, ikke Mandrake. Og det betyr også at vi skal gjøre ting på Debian-måten. Alle Linux-distribusjoner har sine særegenheter, og det er fornuftig at dere lærer Debian-måten. Og så gjentar jeg igjen at vi skal bruke Apache 2.4, ikke 2.2. Jeg skal sikkert klare å lage et bittelite skriv som forklarer de viktigste tingene med boka. Men jeg synes fortsatt læreboka er grei å ha også. Så, for dere Windows-brukere. Dere trenger PuTTY, som sagt. Ok, det finnes andre ting. Dere kan betale penger for andre ting hvis dere har lyst, i det hele tatt. Men PuTTY er rock solid. Ja, supert. Og så trenger dere FileZilla. For PuTTY bruker vi vanligvis ikke til å overføre filer med. PuTTY er rett og slett for å snakke med datamaskiner for å få et kommandolinje hvor du kan gi kommandoer. Men skal du overføre filer fra serveren din, før du har satt opp Apache sånn som du kan gjøre det via nettleseren, så er det nok en fordel å ha FileZilla på plass. Så FileZilla, det er en SFTP, klient, altså sikker FTP. I det kurset her, så får dere en ting av meg, som er dritkult, egentlig. Dere får deres egen server som ligger på internett, offentlig tilgjengelig, hvor dere kan herje på og installere hva som helst, så lenge dere 1. ikke bryter norsk lov, 2. holder dere innenfor den diskkapasiteten som maskinen har, for når dere går over den, så er det jo fullt. Men den får dere til odel og eie i 1 år, gjennom hele årsstudiet, også etter at kurset er ferdig. Men 1. august neste år så får dere en e-post fra meg, hvor jeg sier fra at nå dreper jeg serveren din innen 15. august. Hvis du har gjort noe lurt, så må du ta vare på det. Men dere får altså en server som dere kan herje med, som er offentlig tilgjengelig på nettet, sånn at dere kan vise til venner og alt mulig hva dere har gjort. Og det er kult. Og av samme grunn da, så bruker vi sterke passord. Vi skal riktig nok sette opp det som kalles nøkkelautentisering. Men trust me, en server som er ute på det åpne internett blir angrepet kontinuerlig. Så det betyr at hvis dere bruker et tullepassord der, så får dere gjester eller besøk ganske så fort. Og det der har jeg opplevd hver gang jeg har kjørt kurset. Jeg håper jeg slipper denne gangen her, men vi vet jo aldri. Ja. Så jeg kommer tilbake til det her med nøkkelautentisering etterpå. Ja. Av og til så kan det være greit å se på Debian sitt referansekort, som har samlet en hel masse ting, kommandoer som er lure å ha. Ja, så alle de her rosa greiene her, det er linker som er klikkbare i den der PDF-en som ligger på hjemmesiden. Obligatoriske oppgaver. I det kurset her så er det bare 5, i motsetning til 10 i praktisk programmering. Det er praktisk programmering også et større kurs som vekttallmessig, men det er en annen grunn også. Det er at som regel så tar ikke de oppgavene her en dag å gjøre. Som regel så sliter du et par dager. Eller kanskje flere. Så ikke begynn 2 dager før. Begynn i hvert fall en uke før med å gjøre det for å se om du er i nærheten av å komme i mål. I tillegg til de her 5 oppgavene som dekker, holdt på å si, standard og programvare, så har vi 1 innledende oppgave. Det er den som jeg har lagt ut allerede. Og det er rett og slett at dere skal gjennomføre et krasjkurs i bruk av kommandolinja. Rett og slett dokumentere at dere har gjort det. Og denne serveren som jeg synes er så artig at dere får,
den får dere ikke før dere har gjort den oppgave 1 og fått den godkjent. Så med en gang dere har levert den og fått den godkjent, så får dere det. Hvis dere er veldig ivrige å levere den i morgen, for eksempel, det går an å gjøre det krasjkurset på 1, 2, 3, og dere har lyst på server med en gang, så er det lurt å bare sende meg en e-post. Hvis ikke, så kommer jeg til å vente til fristen som var mandag et eller annet. Vi ser det etterpå. Ja. That was it. Det var sånn praktisk om kurset. Spørsmål? Jeg skal prate litt om Linux etter pausen nå. Men derfor skal vi bare ta opp obligatorisk oppgave 1 da, kanskje. En. Ja, så dere har 10 dager på dere da, cirka. Mandag 7. Ja, og som sagt, bare si fra til meg hvis dere leverer før frista og er ivrig og har lyst til å komme i gang. Hvis ikke, så venter dere tålmodig til mandag, tirsdag morgen, for det er alt satt opp. Det står egentlig alt dere trenger å vite her, men ta og følg de her oppskriftene litt nøye da. Så for eksempel når jeg sier at filnavnet som dere leverer med skal være kurskoden, og så ditt studentnummer, og så oppgave 1 punktumtekst, så se om dere klarer det. For det gjør det så himla mye lettere for meg. Så dere bruker 30 sekunder på å få det der riktig, og så sparer jeg 30 ganger antall studenter. Det blir jo ikke mer enn 5 minutter, men allikevel, det er kjekt for meg. Denne oppgaven her, den skal dere utføre på maskiner som heter... Dere har jo ikke fått noen maskiner enda, så dere må jo gjøre det et eller annet sted, ikke sant? Så vi har en Linux-server som er tilgjengelig for alle høyskolens studenter, som heter Home. Eller egentlig så heter den Har, men det er jo litt sånn sært, så den heter Home i stedet for. Der kan alle dere logge inn og gjennomføre kurset. Der har dere faktisk en hjemmeside også, som dere ikke vet om. Hvis dere har lyst til å kjøre en hjemmeside med PHP, men og det dere trenger. Det som er at noen ganger så er det sånn at dere ikke er opprettet på Home allikevel, for det har vært noen skurr og slurv ned på IT-avdelingen. Da må dere si fra til meg. Så det betyr at hvis dere ikke klarer å logge inn på Home, så sender dere e-post. Jeg anbefaler egentlig at dere stikker innom på labben i morgen, så gjør vi det da. For de som har anledning i alle fall. For da kan jeg fikse og ordne for dere på plassen, der og da. Men hvis ikke, så må dere bare sende en e-post til meg. Så da tenkte jeg at jeg bare kunne logge inn en gang som meg selv på Home, kanskje. Så sånn ser puttet ut når du bare starter den opp. Her nede har jeg lagret masse sesjoner, men hvis du ikke skal gjøre noe annet enn å bare prøve for første gang, så skriver du servernavnet, eller IP-adressen hvis du vet den. Og så ser du at porten er allerede valgt. Der kommer vi tilbake til senere, men port 22, det er porten for SSH. Så ser du at det er noen andre protokoller her som vi ikke skal bruke. Ja, dere ser så vidt det der. Jeg skal gjøre det større... Vi kan gjøre det større med en gang, da tar man kanskje ut. Skal vi se. Se om vi rekker det her før den timer ut. Ok. Sånn. Så når du kommer dit, så blir du spurt om å logge inn, og da skriver du studentnummeret ditt. Jeg må skrive noe annet. Jeg må skrive Nordhaug, for det er mitt navn på den serveren. Og når du... Trykk på neste nå, så blir du vanligvis spurt om passordet. Men så er det noe rart. Jeg ble ikke spurt om passord. Og så står det en melding her. Authenticating with public key, bla bla bla, from agent, bla bla bla. Det betyr at jeg logget inn uten å skrive passord, og det er ganske deilig. Så det tenkte jeg at vi kunne bruke de siste minuttene på, og vise dere hvordan man setter opp det. Men for dere så er det altså studentnummeret, og så blir dere spurt om et passord. Og det er da feidepassord, eller frontepassord, eller hva det er nå. Det passordet dere bruker alle andre plasser. Og da er poenget, hvis dere ikke kommer inn i det hele tatt,
det er noe feil. Hvis dere kommer inn, men dere ikke har noe hjemmeområde, så det betyr det at dere ikke har fått hjemmeområde, men dere har en bruker, og da må jeg ordne det også. Så akkurat nå så tror jeg vi prøver å sette opp sånn nøkkelautentisering, og så kan vi vise et par andre ting etterpå. Så de her maskinene dere skal få, jeg tror det står på hjemmesiden nederst her, gjør det ikke det? Her står det. At dere får maskiner som heter LPC, og så tresiffra nummer, punktum himmelde.no, som da mapper mot en IP-adresse for de som har lyst til å finne ut det. Det står selvfølgelig for lab-PC. De der lab-PC-ene, de er virtuelle, så det betyr ikke at dere eier en fysisk boks, men det er en virtuell server på en VMware-boks nede i kjelleren. Min boks, eller min virtuelle server, er vanligvis 161. Skal vi se. Og som dere ser når jeg... Ja, den skal jeg bruke navnet automatisk for meg. Det kan jeg vise dere etterpå, men her har jeg ikke satt om nøkkelautentisering, så nå ble jeg spurt om passord, og da må jeg skrive det. Men dere legger merke til at markøren beveger seg ikke bortover og sånn, for dette her skal jo være veldig trygt, så du ser ikke hvor mange tegn jeg trykte, bortsett fra at du kunne høre det på tastaturlyden, kanskje. Men sånn fungerer det, så du får ikke noen tilbakemelding, du ser ikke passordet ditt. Og når du er inne, så ser det sånn ut. Og du kan bruke ls for å se om det er noe innhold her, men kanskje mer naturlig er å si pvd, print working directory, og da skal det se omtrent sånn ut på den maskinen du er inne på. Home, og hvis du er på den maskinen i oppliggen, så står det vel home-stud-studentmålet ditt. Og hvis ikke det står det, så er noe feil satt opp. Men det jeg tenkte skulle gjøre nå var som sagt nøkkelautentisering, ja. Greit. Putt igjen. Ja. Da trykker du på generate for å lage nøkkel, og så er den glad i å ha litt random input. Så da kan du drive og veke pekeren sånn. Og hvis du slutter helt, så stopper den, for da ble det ikke noe nok tilfeldighet. Og jeg er veldig dårlig til å lage tilfeldighet, for jeg sitter sånn og styrer rundt. Jeg vet ikke om det egentlig er så bra. Men nå kom det en nøkkel her. Og det her må du da lagre. Og da er spørsmålet hvor paranoid du skal være. Hvis du har et veldig godt passord på PC-en din, og du ikke lar PC-en ligge og slenge rundt omkring, så kan du lagre den nøkkelen her uten passord. Er du en sånn som har en delt PC, eller ikke har passord i det hele tatt, og sånne ting, så må du ha passord på nøkkelen. Så jeg setter et passord på nøkkelen igjen. Og så må vi lagre den. Hvor dere lagrer den, det går akkurat for det samme. Jeg kaller den IB115. Og akkurat nå så legger jeg den på skrivebordet. Og så er det, står det her oppe, public key for pasting into OpenSSO authorized keys file. Så den der må du kopiere og ta med deg. Og det er spørsmålet, hvordan skal du overføre den opp til serveren? Det enkleste er kanskje å bruke FileZilla. Nå skal vi være tøffe og gjøre det direkte i kommandolinjevinduet. Så da må vi logge inn en gang til da. Når vi er her da, så skal vi altså gjøre det her. Nei, skal vi bare lage fila først? Ja, vi gjør det. Dere bruker vanligvis nano for å skrive, mens jeg bruker Vim, og noen bruker Emax. Vi kommer tilbake til det her senere, men nano, authorized keys. Vi skal flytte den filen etterpå, men nano er også filnavnet du skal redigere. Også for å paste inn, ikke sant, jeg kopierte den teksten som er i blått. For å paste inn, høyreklikk.
Og nå ser du at det ble en lang linje. Masse kryptiske ting, som er den offentlige nøkkelen min, og så står det en, helt på slutten, så står det en beskrivelse av hva det er. Bare navnet på den. Da står det som regel datoen du genererte den. Og så står det, når vi likevel holder på med nano, så ser du at helt neder så står det noen hjelp på hva du kan gjøre. Og den hatten, det betyr kontroll. Så når du skal gå ut, så er det kontroll X. Så får du beskjed om, har du lyst til å lagre det her? Ja, det har jeg. Og så foreslår den det filnavnet som du brukte i stad. Ja, det har jeg lyst til. Ferdig. Så hvis jeg sier ls nå, oi, da får vi lært det med en gang. Den vises ikke, fordi at den begynner med et punktum. Konfigurasjonsfilet begynner med punktum, men hvis du sier ls minus a, så får du opp alt sammen. Men den der authorized keys, den skal ikke ligge på rotmappa, den skal ligge i en mappe som heter SSH. Så da flytter vi inn dit. Nå får dere jo sett litt sånn bruk også. Og i utgangspunktet så tror vi, kunne vi tro at vi var ferdige nå. Men for at den der skal virke, så må være kun tilgjengelig for oss. SSH-ting, det er sånn sikkerhetsgreier. Sånn, og så sier vi 600 på den. Dere klarer å se opptaket av det her. Nå er vi i utgangspunktet ferdig. Jeg er alltid optimist, så nå sier jeg exit. Nå har jeg altså, jeg har laget meg en nøkkel, jeg har kopiert den offentlige nøkkelen, og limt den inn i en fil som heter authorized keys, flyttet litt rundt på den, satt litt rettigheter på den, og så er målet da å se om vi klarer å logge inn. Så for å gjøre det, så er poenget at du må laste inn den private nøkkelen din, og så lenge den er lastet inn, så vil den bli automatisk brukt. La oss se. Så jeg lagrer den som, der ligger den. Hvis du dobbeltklikker på den, så vil agenten til Putty starte opp. Og hvis du satt et passord på den, så vil den spørre. Hvis du ikke satt et passord på den, så er den happy med en gang. Og så prøver vi. Og så gikk det ikke. Det er alltid like frustrerende. Hva er gærent da? Ja, jeg tror jeg vet hvorfor. Den heter vel ikke punktum authorized keys. Det er mappa SSH som har punktum. Vi er alltid, skal vi se. Sånn flytter vi inn til uten punktum der da. Og vi trenger ikke, altså når vi har lest inn den der nøkkelen, så trenger vi ikke gjøre det på nytt. Haha! Bare én feil? Det er helt fantastisk. Ja, hva er poenget med det her? Jo, det er en effektiv måte å logge inn, så lenge du har den agenten stående og går i bakgrunnen, så kan du logge inn med Putty uten å slå passordet ditt. Du kan bruke FileZilla uten å slå inn passordet, for FileZilla, den kjenner Putty. Så du har på en måte satt opp et miljø hvor du slipper å tenke så veldig. Så hvis jeg setter opp FileZilla, starter opp FileZilla nå, og så LPC, nei, jeg skal ikke oppdatere akkurat nå. LPC 161 i molde.no, brukernavnet mitt, det var Hans FN. Passordet la jeg så tomt, for jeg har nettopp skrytt av at jeg slipper å skrive passordet. Og så port 22. Og så første gang du kobler til, det her er jo, hva skal jeg si, høy sikkerhet, så spør den, kjenner du igjen det fingeravtrykket her? Og hvis du da er ordentlig paranoid, så hadde du fått det fingeravtrykket fra meg, sånn som du visste at det var riktig server, så ikke du koblet deg til en annen server som noen andre hadde satt opp for å lure deg. Så paranoid er jeg ikke nå, så nå sier jeg bare at jeg stoler på den. Ta-ta! Ikke passord i FileZilla heller. Så det å sette opp nøkkelautentisering gjør at alt er automatisert. Og hvis dere ser nå, så er det her en annen visning av hjemmeområdet mitt. Jeg er inne i Home Hans FN, og der ligger for eksempel punktum SSH-mappa min. Dette anbefaler jeg at dere gjør.
For det første fordi at det god trening, for det andre fordi at det nyttig. Prøv gjerne selv, eller stikk innom på labben i morgen, så får vi det til. Så nå skal vi ta en pause.